าปล่อยชื่อละครไปดูกันตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่มากเลยทุกคนอะไรนะมันเห็นมือคิดเตียนอะไรไหมดิอุ้ยนั่นอุ้ยอีสานเดี๋ยวเราจะไปดูเขาให้อาหารหมีpå 5 meter rett bortover og 3 meter rett over lufta, så har vi ikke hatt noe problem med å få tak i denne her. Vi ser at det er veldig kaldt, da. Nei, ikke veldig mye kaldt. Og så er vi også ufattelig flinke klatrere, så vi kan jo se den lange halen som vi har. Den er kjempefin til å da bruke til å balansere når jeg oppe i trærne. Det er også en av grunnene til at jeg har... Åh, har dette da... Nei, der fikk han! Ja, liten applaus for Igor da. Han er jo smart.
og skal passe på at broren hans ikke kommer snikende inn bakfra og stjeler stykket hans, så får han sitte og passe på den. Men da, Igor, han har fått av maten sin nå, så han skal få lov til å sitte her og kose seg med den, så for de av dere som har lyst til å bli igjen og når han er på vei ut igjen. Eller så blir neste fôring, da blir det bjørneberiking borti bjørneheimet. Det blir litt annerledes fôring, da skal vi dyrepassere inn uten bjørnene selvfølgelig, og gjemme litt mat og smøre litt honning på trærne og sånn rundt i hegnet deres. Håpentlig får vi se bjørnene klatre litt grann. Så det blir da neste fôring klokka tre, så det har dere litt grann. Ser du ikke mamma? Mamma kommer til en bukkebose. Mamma, du bukker bosen, ja. Ja. Oi, sånn. Pass på. Mamma. Kapp om. Du skal komme. Nå skal jeg kisse den opp. Bukka bosen. Nå glad jeg kan være noen her, ikke du vet det. Kom her, faen. Vind gang, ja. Nå, du har. Ring meg noen her. ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ตรงทางออกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อหาดูของที่ระลึกกันแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะบ๊ายบาย